Hei sånn, og velkommen tilbake til luke 10 av jakten på julestemninger. Og med oss i studio i dag har vi driftsleder Harald og internatassistent Beate. Velkommen til oss. Tusen takk. Takk for det. Du, hva gir dere julestemning? Nei, for meg er det når julelysene er på plass. Ja. Da er julestemningen der. Når huset er ramt inn i vakre lys. Mm, ja. Ja. Og du, Beate? For meg er det jo julevasken. Men ja. Det lukter godt, og det er rent og fint rundt deg. Ferdig med julevasken, kan senke skuldrene, og julen kan bare storme inn. Absolutt, da er det bare kos. Du, har du noen vasketips til oss? Jeg tenker at det er viktig at man må fokusere på rett ting. At ikke du stresser i hele deg, for julen er jo tross alt tid for hygge og kos. Ja. Men som sagt, det må være rent og fint, så ta overflatene, det som synes. Det andre det kan vente, tenker jeg. Ja. Enig. Mm. Og så skal det lukte godt. Ja. Ja. Lukter viktig. Lukter viktig. Det, mange biter seg jo litt fast i den der grønnsåpelukten. Og det grønnsåpen blir ofte, for, i hvert fall synes jeg, da blir litt forbundet med jul. Mm. Hvor mange liter blir brukt? Nei, jeg tenker at det er jo, vi kjører heller kvalitet framfor kvantitet, ja. Mm. Sånn at det er ikke mye som skal til, og så tenker jeg at vi styrer under sånne billigmerker, og så kjøper du heller den gode gamle grønnsåpen, men den er ordentlige. Ja. Ja. Har du noen gode tips til å få litt sånn god duft i huset generelt da? Du, det har jeg faktisk. Et tips som jeg har fått av min kjære svigermor, og det er at når du tørker støv, som du da selvsagt gjør før jul, få vekk disse her, det er mange som bruker sånne koster, men nå ta frem bøtten, vaskebøtten og en klut, og så heller du en liten dash med skyllemiddel opp i vannet. Da lukter det kjempegodt. Lurt. Da tror jeg skal begynne med å gjøre til vanlig nesten. Ja. Og du snakket om julelys. Er det mønster og tegninger på veggen der går, eller er det mest innramming av huset? Ja, det er huset? Mest innramming. Ja. Det er viktig å ha en god plan på det. Ja. Få det litt symmetrisk og ordentlig. Ja, både planen på huset og litt ledningmessig og kanskje. Ja, det er også veldig viktig å tenke sikkerhet. Elsikkerhet. Ja. Pass på å bruke riktige skøyteledninger. Ja. Og se til at de ikke ligger i klem, og at de er egnet for utendørsbruk når du har utelys. Ja. Så blir det bra. Og så kan du gjerne fordele det på flere kurser. Ja. Sånn at hvis strømmen går, så er ikke det helt mer. Så forsvinner ikke alt lyset. Nei, men det er litt brannsikkert. Ja, det er viktig å tenke på. Når vi er inne på brann, så kan vi nevne levende lys i tre, yay or nay, liksom. Det ser jo veldig koselig ut da. Ja, det er jo da. Men da blir jeg veldig skeptisk. Ja. Så de er også fine uten at det er tent lys i de. Ja. Ja. Nei, men da hørtes lurt ut. Brannsikkerhet. Ja. Yes, nei, men da skal vi se litt. Eivind har funnet noen tall på litt julestatistikk, rett og slett, på brannsikkerhet. Se på dette. Hørte jeg brann? Jeg er nemlig i brannstadion akkurat nå, og det er sikkert og visst at brann gjør det bra på statistikken. De skårer nemlig ett mål per 49. minutt i gjennomsnitt, og det tilsvarer til sammen ca. 29 mål i døgnet. Det er ganske bra, synes jeg. Disse folkene i stadion ser veldig glad ut i dag, og han fyren der for eksempel, han har julestemning. Og med dette tilbake til deg i studioaret. Yes, men du, Harald, jeg glemte å spørre deg. Vi snakket jo litt om dette med brandsikkerhet. Mm. Men hva gjør en hvis UL er ute og det oppstår en liten brand enten på bordet i stovet eller på gulvet? Hva gjør en? Ja, fra stearinlys. Ja, fra stearinlys. Ja, da er det bare viktig å holde hovedet kaldt. Ja. Og så kan du greit slukke en sånn liten brand med å kvele den med teppe eller noe. Ja. Ja, men tusen takk. Og tusen takk for gode svar fra begge kanter. Det var egentlig det vi hadde for i dag. Så takk for oss. Velkommen til luke 10. I dag skal vi åpne luke 10. Åh! Wow. En engel! En engel! En snømann og en engel. En nydelig engel. Den var veldig fin. Hva skjer når vi mister servietter? Nei, jeg vet ikke. Da ser vi etter. Hvorfor heter servietter? Det er det det var. Fordi når vi mister dem på gulvet, så ser vi etter. Det ble en peis i dag. I dag har vi fått en nydelig peis. På en mål! Tusen takk for at dere så på Luke 10. Vi er tilbake i morgen med Luke.
11.